få en skummel historie nå, Ellen-Marie? Ja, nå synes jeg at jeg har lyst til å presentere to nye gjester. De kommer helt fra Finnmark. Det Sombenailo og Ivar Karen Borespoehtin. Det Aslak Somby og Karen Somby. De kommer fra Sirma. Aslak har en virkelig livshistorie å fortelle, synes jeg. Den opplevde han i ungdomsårene. Han var sånn rundt 20 år. Og han var reingjeter den gangen. Aslak, kan du fortelle den historien om jenta med kvitpesken? Ja, det hendte sånn at jeg var på tur fra reinflokken og til hjem. Og jeg kjørte med rein efter veien, og da kjørte jeg forbi en liten bygd. Og der var en sånn jordlapp, og det har vært hus før, men det var bare tufter igjen nå. Og mens jeg skulle forbi der, så hoppet kjørereinen på to og snudde helt om, og sprang i full fart retur. Som jeg hadde helt strev med å stoppe den, og den sprang 1 kilometer før jeg fikk den stoppet, og snudde i samme veien som jeg kjørte. Og jeg kom så langt på samme plassen hvor reinen hadde snudd. Men da så den på et bestemt punkt der, i den der gamle tukt, og skulle gå en omvei utenom den der kjøreveien. Men jeg måtte stoppe, for det var så mye snø at det var nesten tungt for reinen å gå. Og så leide jeg rein på veien igjen, og så stod jeg der foran rein. Og så sa jeg til den der at jeg må ha veien åpen, kom frem der hvor du enn Og da hoppet en kvitpeskjente fra tufta og begynte å gå foran meg. Og begynte å gå videre på veien foran deg, samme retning? Ja, samme veien som jeg skulle kjøre. Ja. Og hun gikk der, og jeg kjørte noe efter. Rein gikk sånn sakte etter. Men det var motbakker der, og jeg tenkte sånn at den der en flott jente med kvitpesk og pen silketørkle og så nett, passelig stor. Så jeg tenkte det at det passer godt for meg. Den der skal jeg nok ta i pulken når hun går opp bakken. Da blir det lettere. Ja, selvfølgelig. Hun gikk nå der, og rein gikk efter. Hva skjedde når du kom opp på bakken da? Da skulle jeg presse på litt for kjørereinen, og da skulle jeg liksom bare sette den venstre foten ut, for reinen gikk jo på rette siden. Så du skulle bare sope henne opp i sleden til deg? Ja, og så ta rundt og kjøre videre. Men det gikk ikke sånn. Jeg kom når reinen gikk sånn forbi, begynte å gå forbi jenta, og det var bare 2-3 meter igjen før jeg fikk tak i den. Da begynte å bli mindre og mindre. Altså jenta minket i størrelse? Ja, akkurat, og så ble til slutt like stor som en dukke, og da var det vel kanskje 1 meter ifra meg, ifra foten min som skulle sope inn i folk. Men da ble jeg redd, da fikk jeg frysninger her i nakken. Og hun skiftet, så ble hun til en rype. Altså hun ble til en rype? Ja, og vekslet om en annen. Med hvert var hun rype, og hvert en dukt. Og da måtte jeg bremse litt på reinen, så det var kaldt overalt. Ja. Du mistet lysten på henne da? Ja, totalt, og jeg ble faktisk redd. Da bremset jeg reinen og lot henne gå, men ja, hun gikk nå forbi, så foran. Og jo lenger hun ble, så ble hun like stor som hun var før. Altså dess lenger forsprang hun fikk fra deg, dess mer normal ble hun i størrelse? Ja, hun ble normal størrelse. Vokste opp igjen. Ja. Og forsvant? Hva? Hun forsvant? Nei, vi kjørte kapp. Dere kjørte om kapp? Ja, jeg hadde hørt at hos gamle samer, og jeg vet at sånn skal man gjøre. Jeg måtte se bakover for å få litt lengre avstand, for jeg hadde mistet totalt lyst på jenta. Ja, og jeg så en par-tre ganger, da var hun 100 meter foran, og
Hun gikk nå et par hundre meter foran. Hun ble fryktelig snar å gå nå. Ja. Ja, hun gikk nå en stund, men jeg ble jo litt forbannet når jeg var skremt. Og jeg trodde at det der skal jeg nok hevne. Og da begynte jeg å presse på kjørerein. Og jo mer jeg presset på kjørerein, det snarere ble hun. Og til slutt var det avstand par 2-3 kilometer var hun foran. Ja. Og hun forsvant. Og hun gikk videre, og jeg Ja. stoppet. Ja. Det var virkelig en grøsser det der. Den hvite jenta. Hvordan forklarer du det, Hyggen? Men var det noe som skjedde, eller fikk du noen forklaring på hvorfor reinen hadde stoppet da? Ja, jeg tror at det var vel sånn, enten var det ånder eller Ja, sånn. men det var ikke noe som ville skjedd med deg hvis du hadde kjørt videre? Hvis Jo, reinen det hadde... tror jeg at det har jeg hørt hos Du tror det, folk, ja. at, Ja. at det har gått galt med meg. På Jeg en kan eller annen ikke måte. si på norsk det der, men Ellen-Marit fortolker at mun ballen geiten den og reimehalten. Altså... Ja, vi har altså en forklaring på det, at man skal aldri gå forbi sånne spøkelser eller sånn, Nei. fordi at da kan man bli nærmest sinnssyk eller syk. Altså fra parapsykologisk synspunkt da, så vil jeg tro absolutt på det du forteller. Ja. Jeg er ikke i tvil om at du forteller riktig det som faktisk hendte. Ja. Men jeg vil ikke legge annet i det enn at din underbevissthet der hadde fått peiling, altså det skjulte mennesket inni deg da, hadde fått peiling at det var noe skummelt i vente hvis du bare kjørte på. Nei, Og så laget den dette lite sceneriet nei, for å skremme deg til å... nei, Hold jeg det trodde tilbake. faktisk at det måtte være en oksekjører foran, eller et par 2-3 ulver. Nå er dere blitt Ja, så engasjerte, men vi må ha litt musikk også, og vi har funnet noe musikk som passer. Vi har en ung mann